Det er ikke værforhold til å padle ut i øyen hver dag, så det er en god følelse av å være på ekspedisjon når vi først prøver. På turen i mars var det rolig i båtvarmen, men det blåste friskt utpå. Vi hadde med ca. 30 settepoteter. Temperaturen var rundt 0, så potetene ble satt samme kveld for å beskytte de mot frost. Høst- og vinterstormene hadde blåst bort litt presenning. Tre som står igjen etter hogst er mer sårbare, og nå var toppen av ett tre knekt og et annet opp på skakke. Vi glemte å tømme et vannfilter og et dusjhåndtak for vann før vi forlot øya sist, og nå hadde frosten ødelagt det. Her ruslet vi på tur og lette etter ting som har drevet i land i løpet av vinteren. Vi fant blant annet et kjøleskap, en russisk vanndunk og et par brukte pakker med vannrasjonering til redningsflåte. Det begrenser hva vi får plass til i kajakkene, og veldig praktisk å ha tilgang til fersk mat. Ikke minst når vi må utsette heimreisen på grunn av været. Grønnkål og persille hadde overlevd vinteren, og jordskokken var høstingsmoden. Her bruker vi sitkagranrøtter for å legge dekke over potetåkeren. Sjømat er aldri et problem å få tak i, men vi prøver å finne måter å variere smaken på. Her eksperimenterer vi med tørking av tang, søl, sukkertar og havsalat. En kveld var det helt fantastisk nordlys. Målet for 2024 er å bli selvforsynt med 220 volt. Så vi fortsetter snekringen av energirommet som skal ha solcellepanel, og sysler med finish på andre ting. Padleturen tilbake var på nesten flatt hav.